Hei, mitt navn Kine Stilleland. Til daglig jobber jeg som avdelingsleder av Dekko. Min viktigste jobberfaring så langt var at jeg sommeren 2011 fikk muligheten til å fungere som Adeccos konsernsjef i en måned. En unik erfaring som har åpnet mange dører senere. Så til dere unge fremadstormende studenter, husk at det er viktig å få jobberfaring ved siden av studiene. Stå på!